fall. Nu har det sykt länge sedan jag på en måte har postet en ordentlig video. Jeg har postet noen vlogs iblant, men jeg har liksom ikke holdt direkte på med YouTube. Men jeg skal prøve å begynne å poste litt videoer iblant, og prøve å få minst to videoer i måneden i alle fall til å starte med. Jeg savner virkelig å lage videoer, og jeg må bare prøve å komme i gang. Jeg har ikke så veldig mange videoideer, men jeg prøver å komme på flere, og jeg skal prøve å bli mer kreativ, og bare prøve å komme tilbake igjen på YouTube. Så i dagens video så har jeg tenkt å ha en januar til april-haul, og det er liksom, jeg har kjøpt en del ting, så denne videoen kan bli litt lang, og jeg må dessverre ha på autofokus, fordi at, altså, ja, jeg kommer til å vise frem ting, og da blir det liksom vanskelig å ha på fokus på, ja. Masse greier akkurat ikke forklare, for ingen bryr seg sikkert om det, men jeg har i hvert fall på autofokus. Jeg kommer ikke til å sortere inn i kategorier, jeg kommer heller til å ta januar først, så februar, så mars og så april. Og jeg har ikke finnet frem alle tingene som jeg egentlig har kjøpt, men jeg bare tar med det jeg fant akkurat nå, så ja. I stedet for å sitte her og snakke så mye, så kan vi egentlig bare sette i gang. Vi kan starte med januar. Da kjøpte jeg en rosa genser fra The Hundreds, og på ryggen så har den, altså jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle det, men den har noen sånne greier på ryggen i alle fall, og altså det jeg ikke liker med den genseren her, er at liksom det stoffet som er printet på, hvis jeg kan si det, det er liksom ripet seg opp, og de er liksom ikke så veldig bra da, så den her liksom blir slitt bakpå på de hvite merkene, og det liker jeg ikke. Men altså, jeg elsker genseren. På armene så står det The Hundreds, og foran så er det en liten sånn bombe-logo-ting. Jeg kommer ikke til å si priser på noe nesten, fordi at det blir veldig sånn unødvendig. Det er bare til å spørre hvis dere lurer på noe om et enkelt produkt, eller et klesplagg eller noe ting. Så kan jeg svare på det. Det neste jeg kjøpte var denne fine genseren her. Den har egentlig bare en F på seg foran, og så har den fargene rødt, hvitt og blått. Og ja, jeg liker veldig godt designet på den her. Jeg liker liksom, ja, bare hele oppsettet, og ja, denne er veldig, veldig fin. Den er veldig deilig å gå i, og jeg er veldig, veldig glad i den her. Jeg skal forresten prøve å få try-ons på klærne hvis jeg orker, men altså, det spørs liksom hvor mye jobb det blir med videoen, altså det er en del klesplagg, så jeg må nesten bare se. Kjøpte også en stripete skjorte fra Big Book, men altså den fant jeg ikke nå, så den får jeg dessverre ikke vist, men den er egentlig bare blå og hvite stripper på, og ja. I januar så kjøpte jeg også en ansiktsmaske, og det er denne blå masken her. Det er Pure Clay fra L'Oreal, anti-blemish-maske. Denne her er Reduces Blackheads og The Visibility of Pores. Det er i hvert fall det som står bakpå. Og jeg har brukt den her et par ganger, og altså konsistensen på den her, jeg elsker konsistensen, det er sykt deilig å ta på. Og det er liksom veldig sånn refreshing og sånn, hvis man kan si det. Så denne masken her er jeg veldig, veldig glad i, jeg bruker den en gang iblant. Jeg har egentlig alltid kjøpt av ting i januar. Så kan vi gå til februar, og der har jeg en del, jeg tror det er den måneden jeg har kjøpt mest i. Men jeg har ikke også ta med alt sånne små ting og sånn, det er liksom sånn, som for eksempel hvis jeg har kjøpt slim da, eller liksom bøker og sånn, ikke sånn lesebøker med sånt å skrive i. Så tar jeg ikke med det, for det orker jeg ikke finne. Vi kan starte med en grå genser som jeg har kjøpt på H&M. Det er fra det der Divide-merket til H&M, og det er egentlig bare en grå høyhalsegenser. Armen er litt sånn slengaktig her i. Den er litt sånn cropped, og her er veldig varm, det er sånn ullstoff, og det er veldig deilig å gå i. Bare nå begynner det å bli varmt, så jeg får liksom ikke gått inn her, for eksempel, mer da, og sånt. Men i alle fall, jeg har kjøpt den her. Så har jeg kjøpt en Alessa t-skjorte, og den her er sykt stor, den er sånn veldig oversized. Så jeg pleier å ta den opp i buksa og sånn når jeg bruker den, men altså, det er veldig deilig når den er stor også. Og altså, jeg kjøpte bare den minste størrelsen de hadde igjen, for jeg kjøpte den på halv pris, så ja, jeg er veldig fornøyd med den her. Jeg har ikke brukt den så sykt mange ganger, men jeg har brukt den en del, og ja, jeg synes den er veldig, veldig fin. Det neste jeg har kjøpt er en The Body Shop Tea Tree Mattifying Lotion. Og denne pleier jeg å ta på av og til på kveldene, og denne brukte jeg fast før, men nå bruker jeg den bare en gang iblant. Men jeg er veldig, veldig fornøyd med den, og ja, jeg vet ikke hvorfor, men jeg bare liker å bruke den der på kveldene, så ja. Jeg har også kjøpt denne lim fra TGR, jeg vet ikke hvorfor jeg tar den der, men ja, jeg kjøpte lim og sånn, og prøvde å lage slim og sånn. Jeg fikk det ikke til, men ja. Og så er det noe jeg har fått, som jeg ikke har kjøpt, men det her fikk jeg av Mattea, og det er NYX Angel Veil Primer fra NYX.
Jeg sa NYX Angel, ja. Det er en primer fra NYX som heter Angel Veil, og jeg er veldig, veldig fornøyd med den her. Jeg bruker den så å si hver dag. Den her anbefaler jeg å teste ut. Jeg har også kjøpt en setting spray fra NYX, og det er NYX Dewy Finish setting sprayen. Og den her liker jeg veldig, veldig godt, men greia er at hvis du tar for mye av den, så føler man liksom at ansiktet blir veldig sånn stivt da, så... Ja, men jeg liker den veldig, veldig godt, og den holder opp sminka, og ja, det er egentlig alt jeg har å si om den her. Og så har jeg også kjøpt en topp som er ganske krøllete nå, men bare ignorer det. Dette er en topp fra H&M sitt Divide-merke, og det er egentlig bare en blå og hvit stripete topp med blomster på. Så jeg synes den er veldig, veldig fin, og ja, jeg liker den her veldig, veldig godt. Så har jeg kjøpt eye patches fra et merke som heter Revitale. Begge her har jeg brukt opp, og jeg liker det veldig godt. Det eneste jeg ikke liker med det er bare at de sklir veldig lett av. Men det er veldig deilig å bruke det og bare slappe av. Og det er 5 par, og de koster sånn 20 kroner eller 15 eller noe. Så det er sykt billig. Jeg kjøpte også nose strips fra Revitale, det merket der. Ja, det kan hende uttale det feil, men jeg bare sier det rett frem. Men de her har jeg faktisk bare testet ut en gang, for jeg klarer ikke å bruke sånne greier. Jeg legger på masse greier, jeg skjønner ikke helt sånt. Så jeg skal prøve å teste ut mer, men jeg er mer fan av å bare bruke den. Den får du krysta for eksempel, jeg liker bedre å bruke sånne masker. Men jeg skal teste de her ut mer da. Jeg har også kjøpt et Garnier Micellar Cleansing Water. Dette er jeg veldig, veldig glad i, og jeg bruker det til å fjerne sminka sånn i hverdag. Jeg synes liksom at denne får vekk de meste sminken nå, så jeg liker det her veldig, veldig godt. Jeg har også kjøpt en kost som jeg er veldig, veldig fornøyd med. Den er sykt billig, jeg kjøpte den på Loco, tror jeg. Jeg tror den koster sånn 40 kroner, eller noe sånt. Det er en sånn kost som er veldig praktisk å ha med seg, fordi den er veldig sånn bra pakket inn. Denne er jo fullt dekt av produkt nå, men ja, denne er veldig, veldig glad i. Og jeg bruker den til concealer og foundation og sånt, så... Nå kan vi egentlig gå over til mars. Jeg har kjøpt to cropped t-shirts som jeg synes er veldig, veldig fine på H&M, igjen i deres Divided kollektiv. Divided? Jeg har sagt Divided hver gang, jeg mener Divided. Men i hvert fall den første er svart. Det er en sånn strek nedover hele greia, og så er det sånn kryssgreier på bunnen. Jeg har ikke brukt de så veldig mye enda, men nå som det blir varmere, så kommer jeg til å bruke de enda mer. Jeg har også kjøpt den samme i rød, og det er ikke helt samme oppsettet. Den er kryss på bunnen, og sånn striper nedover der, og... Ja, veldig, veldig fin. Jeg liker å ha litt sånn forskjellige farger og sånn, og de her var sykt billige, så jeg bare kjøpte begge to. Så ja, det neste jeg har kjøpt er en concealer fra Rimmel. Det er deres Lasting Finish 25 Hour Breathable Concealer, og altså jeg vet ikke helt hva jeg synes om den her. Denne fargen her legger seg veldig, veldig godt på meg, og den vil liksom ikke blende seg så fint alltid. Så liksom, jeg bruker det som oftest bare under øynene skygge, det er ikke min favorittconcealer. Altså, jeg kan ikke prøve den igjen i sommer, for eksempel, i en mørkere farge. Men altså, denne fargen funker ikke for meg, og den legger seg ikke så veldig fint på min hud. Så jeg er ikke verdens største fan av denne concealeren her. Jeg fikk også en sånn her genser. Det er en sånn rosa strikket genser. Den er veldig stor, så det er veldig vanskelig å vise den på kamera. Men den er fra Lykkebok. Og den er egentlig bare sånn strikket med sånn hullete greier, og armen er også hullete. Gensene her er veldig deilig å gå med, og jeg synes de er veldig fine. Den her er da rosa, som du ser. Jeg glemte å vise frem den samme i gul. Den er vrengt nå, men altså, den er helt lik, bare i gul. Og den her kjøpte jeg i enten januar eller februar, jeg husker ikke helt, men ja. Det siste jeg kjøpte i mars, for jeg har kjøpt masse mat og sånn, så jeg kjøpte liksom ikke så mye ting og smink og sånn og klær, tror jeg. Men jeg kjøpte ganske mye mat i mars, for å si det sånn. Men jeg bestilte det her i mars, og det kom frem i april, så jeg bare viser det nå. Og det er Tarte Shape Day. Jeg har min i Fair Neutral. Denne fargen passer nå, men altså snart kommer det til å bli alt for lys. Jeg elsker Tarte Shape Day, og jeg kjøper det som oftest bare når det er på tilbud, fordi det koster 200 da. Eller ikke tilbud, men fri frakt da. Men når det ikke er fri frakt, så blir det litt drittigere, så ja. Men jeg elsker virkelig denne concealeren her, og ja. Så kan vi gå over til april, og jeg var i Sverige i starten av måneden, og da kjøpte jeg masse godteri. Jeg har litt godteri som jeg tenkte å teste i video, jeg må bare få tid til å lage den. Jeg kjøpte en Powerpuff Lippy fra NYX. Jeg kjøpte i fargen Squadgirls, og den her er jo liksom rosa. Fargen ser i hvert fall sånn her ut hvis dere ser det. Jeg er veldig glad i den her, jeg bruker den av og til, men jeg bruker som oftest ikke sånne her farger til hverdags, men ja. Jeg kjøpte også en settingspray fra MAC. Eller det er Prep & Prime Fix Plus. Så man kan bruke den som en primer, man kan bruke det som en fikseringsspray, som det egentlig er. Man kan bruke det som
settings på. Man kan egentlig bruke den til det meste, og jeg er veldig glad i den her. Sminken smelter så fint sammen, og jeg kommer aldri til å bytte den her ut, tror jeg. Og så har jeg kjøpt meg noen sko. De her har jeg ikke brukt enda, men jeg skal vente til det blir varmere, som det begynner å bli nå, og litt sånn nærmere sommeren. Men jeg kommer nok til å begynne å bruke de snart. Skoene er fra Reebok, som dere sikkert ser. Altså, det er egentlig bare helt vanlige hvite sko, og de ser i alle fall sånn her ut, og jeg er veldig fornøyd med de, selv om jeg ikke har prøvd de, men jeg synes de er fine, så jeg gleder meg til å bruke de her. Altså, nye hvite sko. Ja. Jeg kjøpte meg også to løs øyenskygger fra NYX. Altså, jeg vet ikke hva jeg synes om de her, de er helt greie, synes jeg, men jeg har ikke fått brukt de så mye. Jeg kjøpte en gul som heter Shutterfuck Up, eller det står STFU, men jeg tror det er en forkortelse for det. Så kjøpte jeg også en lilla som heter Ultra Violet. Men i alle fall, jeg skal teste de her mer, og de koster bare 30 kroner, så ja. Det siste jeg kjøpte var et par solbriller. De her kjøpte jeg på Gina Trikot, tror jeg. De er rosa, og de er veldig, veldig fine. Jeg har bare ikke fått brukt de så mye enda. Fordi jeg kjøpte meg noen nye solbriller i april, nei, i mai. Som jeg liker mye bedre nå, men altså, jeg skal få brukt det her i sommer. Jeg kan se for meg flere plagg jeg kan matche det her med, og jeg har også kjøpt en t-skjorte. Jeg husker ikke hvilken måned det var i. Jeg tror det var i februar. Som var gul, og så står det Not Your Honey på den. Jeg bare fant ikke det nå. Det var egentlig alt jeg har kjøpt fra januar til april, tror jeg, hvis jeg tok med alt. Jeg tok med det jeg fant i alle fall. Jeg vet ikke hvor lang denne videoen ble. Jeg følte egentlig at den ikke ble så lang som jeg trodde, så jeg skal prøve å komme sterkere tilbake på YouTube og poste videoer. Jeg vet bare ikke hvilke videoer jeg kan lage enda, men jeg skal prøve å finne det ut. Vi får se om det kommer try-ons. Jeg skal prøve å få til det, men jeg lover ingenting. Og ja. Men jeg håper i alle fall dere likte denne videoen, og har lyst til å gi meg en thumbs up, subscribe på kanalen og legge inn en kommentar. Så snakkes vi forhåpentligvis i min neste video. Ha det! Beina mine sover, og jeg klarer ikke, au! Altså, beina mine sover helt sykt, og fy, de helsike. Altså, jeg klarer nesten ikke å reise meg opp, for det er så vondt.